Ja, da er det fredag og fredagsvasken. Men i dag så skal jeg prøve dusjen jeg har kjøpt på Biltema. Det er egentlig en sånn her campingdusj vi bruker når vi skal på tur. Det ser jo greit å sjekke ting før man ferd på tur. Så har vi fylt en sånn behagelig temperert vann oppi her. Det står at den tar 12 liter. Jeg vet ikke akkurat hvor mye jeg har. Så er det bare å senke denne pumpa ned i. Jo da, den går ned. Ja. Og så er det en av- og på-knapp der for å starte dusjen. Den her er jo oppladbar. Sånn. Setter det i hjørnet her. Det er bare å klemme naken, så skal vi se hvor mye vann det er igjen når jeg er ferdig å ta fredagsdusjen. Vi ser om det rekker til en god dusj. Jeg kommer tilbake med mer. Ja, da var jeg ferdig. Og som dere ser så er det vann igjen. Og jeg startet stoppeklokka når jeg gikk inn og begynte å dusje, og jeg lot vannet renne hele tiden. Og så oppe meg inn og vasket alt. Absolutt alt, ja. Og denne pumpa tror jeg skal gå nærmere en time. Men jeg tenkte bare starte med å vise dere vanntrykket. Det har vi fått skjedd. Ja, kom igjen, sug du. Nå. Der kommer vannet, sånn ja. Så der ser dere trykket på dusjen. Og jeg holdt det altså gående i 2,5 minutter. Så hadde jeg ikke brukt alt vannet heller. Så jeg må si det der er godkjent. Vi fine greier å ha på tur.